poenget med den bevegelsen er at det skal skje liksom litt sånn, at du har Gud med deg hele veien, helt når du skal vende. Ikke sant? Nissat. Ja. Men jeg tenker meningen. Jeg vil vete det går kurs. Så trenger du bare den kortere steg bakover før du snur. Oi.